Rennleder Erik Eriksen står klar med revolveren, og her ser vi Lars-Erik Eriksen, som er vår startmann. Han startet jo også for Norge, husker vi, i 1978. Det skjer jo alltid dramatiske ting i en VM- eller OL-stafett. I 78 ble det bronsemedalje, det var da Ivar Formoe falt. Og Norge har altså lag eller start nummer 2, Sovjet nummer 1, Finland nummer 3, Vesttyskland nummer 4, Sverige nummer 5. Det er vel de viktigste lagene. Og det er vel Jochen Behle som går kraftig ut der, med nummer 4 på ryggen. Det er det, den grønnkledde vesttyskeren, som kommer til å åpne knallsterkt. Vi ser at Lars-Erik legger seg inn bak vesttyskeren. Vi har 28 kameraer ute i Nordmarka, så du skal se løperne så å si kontinuerlig. 2 sekunder nå mellom Thomas Wassberg og Lars-Erik. Men de går jo så tett, så det går ikke an å snakke om differanser selv om vi gjør det. Så nærmer vi oss da halvgått første etappe, 5 kilometer. Vi er altså ved Frønsvolls tråkka. Og der. Se, det var 7,8 som jeg sa. Det har gått 4, 5. Litt mindre vel? Ja, 7 blankt nå. Så lag nummer 10, det er faktisk DDR, Ove Bellmann, en av disse nye unge østtyske løperne. Østtyskerne hadde ikke stafettlag under OL i Lake Placid, hadde da bare med én løper, men ser ut til å være på vei oppover igjen nå. Sovjet begynner å bli langt etter. 26 sekunder faktisk. Nå følger lag nummer 9 Frankrike, det er Pierre A. Og lag nummer 8 USA, de er 33,3 sekunder etter. Og vi så også lag nummer 6 Italia. Ja, her kan dere se selv. Dette bildet er altså tatt nede fra selve VM-arenaen, for dere som ikke er kjent i Holmenkollen. Nå begynner snøen å falle ned fra taket her oppe, så nå er det snart våren. Skal det bli det svenske eller det norske flagg først da? Etter første etappe, vel å merke, svenskene med Jan Ottosson på andre etappe, Sven-Erik Danielsson på tredje. Benny Kolberg til slutt. Benny Kolberg som ikke har funnet seg til rette under dette verdensmesterskapet. Lars-Erik fortsatt litt tilbake, ja. Men det er meget, meget lite. Nå får Lars-Erik innersvingen inn på selve stadion under broene her. Kan vi tippe at han går forbi den lille kneika som vi så i går? To indre og vekkmenn. Jaha. Det var Pippen som sa det, var ikke det? Det var i hvert fall ikke Lars-Erik Eriksen. Og dette er vel stafett på sitt beste. Stort mer stafettdramatikk kan vi ikke oppleve. Skal vi se om indre svingen kommer. Thomas har hittil i Oslo vært misfornøyd med sin innsats. Det har han ingen grunn til nå. Ove venter og småtripper. Lag nummer 5, Jan Ottosson, altså for Sverige, så vi. Kan du si noe om ski, om smøring her, Gjermund? Det virker som om Lars-Erik har litt usikkert feste. Han går litt med kroker i knær, så det kan tyde på at han har ikke det feste som Vasker har. Vi ser at han følger mye lettere nå da den går i dobbeltak. Så jeg tipper da at Lars-Erik kanskje glir fra innover en slakkekjøring inn mot vektlinjen. Ja, de kommer nå hvert øyeblikk til en utforkjøring. Da vi ser her, ser Jochen Behle og vi ser Ove Bellmann. Ser ut som avstanden mellom Sverige og Norge holder seg omtrent. Her kan dere se selv. Ja. Det er som antog at Lars-Erik har litt bedre glid enn Thomas. Norge og Sverige inne på stadion. Fullsatt tribuner. OL-mester Thomas i teten.
Men Lars-Erik Hakke her. Utgangspunktet er bra, både for Norge og for Sverige. Det ser ut som Lars-Erik tar det veldig med ro, og antagelig at Middelhavn og Ove skal gå ut like bak svensken. Og vi gir dem lik tid ved Norge og Sverige. 28-44,2. Så følger Vest-Tyskland på tredje. Der, 8,5 sekunder etter, og det er 9 sekunder etter. Fire lag har passert. Og så er det en stor, stor luke tilbake til de neste lagene. Litt skuffende, som jeg nevnte, med Sovjet, som til de grader er kjørt av lasse. Men la oss for all del fastslå at stafetten ikke er slutt. Neida, det er igjen en av tre etapper, og mye kan skje. Stefan Dotzler går for Vest-Tyskland. For DDR går Ove Wunsch. Det er lag nummer 8, USA, Dan Simonov, som kommer på en femteplass. Og Simonov skal veksle med nordmannen Audun Endestad. Som nå da selvfølgelig er amerikansk statsborger. Har også kona si med på laget som Ove Øvni har. Endestad fra Nordfjordeid, der hvor mye er han bak. 1-0-2 etter var USA. Så følger Frankrike, Jean-Paul Pierrat. 1-16 etter, så Sovjet. Og lag nummer 6, Italia, 1-19 etter. Eller 1-20 som det står på skjermen. Alexander Batjok for Sovjet. Vi ser at det er faktisk mer tåke her oppe ved... Oppe i Nordmarka, oppe på Frønsvåsåsen, enn det er her nede i Holmenkollområdet. Her er det helt klart. Vi sier ikke klart da, men det er ikke tåke. Sist var det 8 sekunder mellom Norge og Sverige. Vi ser her etter snart 4 kilometer. Ingenting i veien med Ove Gjermund. Neida, og nå er han jo også ferdig med de verste stigningene, og han har jo veldig bra fart der, og... Skia sitter bra, så noen ser det veldig bra ut. Det har gått 5 sekunder. Det er et lite punkt jeg hadde. Jeg håper ikke han flytter seg når jeg tok tiden ved. 10 sekunder er gått. Avstanden tilbake til Sverige øker. Der, 14 sekunder er avstanden nå. Så Ove øker og øker vår ledelse. Men vi er jo enda ikke halvveis da. Men Ove er snart halvveis med sin etappe. Pål Gunnar Mikkelsplass venter på å slippe til. Ja, vi ser at svensken stadig har øyekontakt med Ove, og det betyr selvfølgelig mye for svensken at han ikke helt mister nordmannen av syne. Dette blir en interessant differanse. Det blir jo over 10 sekunder, altså. 10 der. Og det begynner å bli mye. 17,5 sekunder er det. Og jeg tror faktisk at DDR er i ferd med å kjøre inn svensken. Skal passe seg, Jan Ottosen nå. DDR... På denne etappen er Stefan Schicker, Frank Schröder er den tredje, Ove Wunsch den fjerde. 38 sekunder var DDR etter. De var altså 21 sekunder etter Sverige, og det var de også for en kilometer siden. Men Vest-Tyskland er 55 sekunder etter på fjerde plass. Her kommer vel Sovjet. Som var 1,19 etter på 3 kilometer. Og det skal ikke bli så langt unna det heller. Men Sovjet begynner klart å nærme seg Vest-Tyskland bakfra. Der 1,20 er Sovjet etter nå. Hvis vi ser på tiden etter 9 kilometer på andre etappen, så har da Sovjet kuttet ned ytterligere 6 sekunder og ligger nå akkurat 1 minutt etter Norge. Synes det hørtes litt
bekymret ut i stemmen, ja, men begynner å bli redd for at Rosenborg skal slå oss i dag. Neida, det ikke noe redd for. Men at Batjok har gått en god etappe, det ingen stor overraskelse. Vi minner igjen om de to siste til russerne, Burlakov og Savjarlov. Mikkelsplass da, Paul Gunnar. Det blir en ny fin dag. Husker at Mikkelsplass ble nummer 10 på 15 kilometer, mens Burlakov ble nummer 4. Og 17 sekunder bedre tid hadde Burlakov enn Mikkelsplass på den 15 kilometer. Det forteller også hvor jevn denne 15 kilometeren egentlig var. Og et stort kolmbrøl, vel fortjent til Ove. På første etappe vekslet Lars-Erik Eriksen og Thomas Vassberg omtrent likt. Nå har Ove slått knockout på svensken. Selv om det er to etapper igjen, så må vi ha lov til å si at det ser veldig fint ut. Og meldingen forteller også at Sovjet nå har gått opp på tredjeplass forbi DDR. Så russerne kommer bakfra. Vi gleder oss over Ove. Og hør på den stemningen her inne på stadion. Opp mot 58 minutter, og bare noen få meter fram her nå, før Bromma-ekspressen. Paul Gunnar. 58.04. Og kjør i vei, Mikkelsplassen. Og du, verden hvor han legger av gårde ut i stor fart. Den ledelsen blir god å ta med seg når konkurrentene kommer bakfra. Sverige med Sven-Erik Danielsson på startstrek i øyeblikket. Det har gått snart 25 sekunder. Det var 31, husker vi, på 9 kilometer. Og Juri Burlakov må stå der og vente. 28,2 sekunder. Svensken tok altså noen få sekunder da på den siste kilometeren. Og her kommer russeren. La oss være opptatt av differansene til Sovjet også. Ja, Sovjet var ett minutt etter, husker vi. Og de var helt oppe i 1.10, 1.14, 1.20 ved veksling. Men Batjok har kjørt fort inn på stadion her, har gode ski. Så får vi se om Juri Burlakov også har det. 53 etter var Sovjet, og DDR var 56 etter. Og russerne har oppåtil Aleksandr Savjarlov på siste etappen. Men da har vi en ikke helt ukjent herre som heter Oddvar Brå. Dette kan bli moro. Så er vi på 6 kilometer da. De har nettopp passert bomveien for dere som er kjent her. Og er i ferd med å klyve opp på Frognerseter, eller opp mot Frognerseter igjen. Vi husker at Sovjet var 41 sekunder etter Norge, og her kommer russeren. Oi, oi. Han tar innpå, selv om den kneika der lurer oss litt. Og Gjermunds bekreftelse om glatte ski. Han har nok mer glatte hender enn Paul Gunnar, men da kan han også kanskje ha bedre kvi. Han tar innpå, gitt. 34, han har tatt inn 7 sekunder han på den siste kilometeren. Og nå begynner utforkjøringene for alvor, ned mot Holmenkollen. Ja, det her kan jo bli mye mer jevnere enn vi trodde da han Paul Gunnar gikk ut. Det kan jo også hende at russeren nå har tatt ut så mye krefter at han ikke får fart på skiene sine i utforkjøringen. Nei, da er han stiv og trøtt, så klart at da klarer han ikke å følge terrenget så bra, slik at han da også taper utover kan gjøre. Men det er klart at dette kan bli en hardere kamp enn vi trodde når Aleksandr Savjarlov og Oddvar Brå skal ut på den siste etappen. Sverige var 1.23 etter Norge, og nå tror jeg ikke det går lenge før vi ser DDR. Der kommer han, ja. DDR er faktisk nå helt opp i ryggen på svensken. Og østtyskerne lukter for alvor på en medalje. Vi skal også se opp for Finland. 1.33 var Sverige etter nå. De har tapt 10 sekunder på den siste kilometeren i forhold til Norge. Og hvis vi kaller det bronseduellen, selv om det ikke er et riktig uttrykk ennå. 1.45 noterer vi der. Vi kan ikke unngå i dag å få vår 10. VM-medalje. Og det er jo en fantastisk prestasjon.
Det skal for eksempel Pål Gunnar tape inn 5-6 sekunder per kilometer inn til mål, så vet vi at da blir forspranget veldig lite. Oi, oi, oi! Så faller Pål Gunnar! Pål Gunnar, da! Hva gjorde du her? Gikk det bra med skiene? Oi, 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 oi! Som Ivar Formo gjorde i Lahti. Det skulle skje oss igjen. Han hadde et par utstøter, jeg skulle akkurat til å si det. Hva blir differansen nå? Det var 27 sekunder. Og hva kan ha skjedd med han? Kan han stivne nå, Gjermund? Det er jo det som er farlig, at han da kan kanskje miste rytme når han får et sånt fall. Og nå ser vi at nå kommer russen for fullt bak der. Nå må du komme inn igjen i rytmen, Pål Gunnar Mikkelsplass. Du verden for en dramatikk. Sekundanten der blir vel litt forvirret han også. Avstand var altså 27 sekunder på 7 kilometer. Og nå er den bare 8,8, eller skal vi si 9 da? Uff, jeg tåler ikke dette her. Ivar Formo, ja. Han falt i Lahti under VM sist, og nå gjorde sannelig Mikkelsplass det samme. Ja, den kjøringen der oppe i der som vi ser nå på TV, der er det veldig fort gjort å komme litt i ubalanse og gå over inne. Det er den såkalte Styggdalen som vi har snakket så mye om. Kan vi kalle den for Mikkelsdalen etter hvert. Og det er klart når Pål Gunnar er litt sliten og kanskje ikke konsentrert nok, så er det veldig fort gjort å miste balansen. Oddvar Brå inne på stadion her har vel også fått den meldingen. DDR er på tredjeplass nå. De var 1,45 meter, og vi ser de har gått forbi i Sverige. Og DDR må selvfølgelig også ha tatt igjen da på Pål Gunnar. Men det er vel ingen fare bakover der ennå. Det er altså først og fremst Norge og Sovjet det står mellom. Og det var jo heller ikke så uventet. Nei, det var vel det som var favorittet her i fleste her, så var det vel at det skulle bli en kamp mellom Norge og Sovjet. DDR er 1,28 etter Norge. Svenskene må slippe hardt for sin medalje, men se på Pål Gunnar. Tenk om han hadde brukt ski her. Ja, du så han kjørte tuppen inn i snøkanten, så det kunne folk ha gått til ski. Men heldigvis, han er ute, og vi skal ikke fortvile, for vi leder ennå, og vi har en verdensmester trippende inne på området her. Vi ser, hva var differansen sist? 9 sekunder. 8,8 for å være helt nøyaktig. Her kommer han. Oi. Det er 0,7 sekunder. 0,7 sekunder er det blitt. Og nå går russen ut i andre spår. Det er tydeligvis at nå forsøker å gå forbi. Og tenk dere den duellen det nå blir mellom Oddvar Brå og Savjarlov, Aleksandr Savjarlov. To av verdens beste langrennsløpere. Savjarlov som altså ble nummer to på 15 kilometer, og Oddvar Brå som vant. Ja, det var det vi fryktet, at når Pål Gunnar fikk det fallet, at han da mister rytmen. Det er tydeligvis at han har gjort nå. Det er ikke den ledige gangen som vi så før fallet. Østtyskerne oppe på tredjeplass fortsatt. Alfred Hitchcock kunne jo ikke ha gjort dette her bedre. Og Oddvar Brå tar på seg skiene. Aleksandr Savjarlov, Oddvar Brå. Det er disse to vi skal stå mellom på denne VM-stafetten. Savjarlov som vant verdenscupen i fjor. Og Oddvar Brå som ble verdensmester på 15 kilometer. 38 minutter og 52 sekunder da, Oddvar. Sett opp farta nå da. Sett opp farta, Oddvar. Ja, Savjarlov, vi har sagt det. Han vant sølv altså på 15 kilometer. Vi ser hvor langt var han da etter Oddvar. Oddvar hadde sluttiden 38-52. Han var omtrent 10 sekunder foran Oddvar Brå på 15 kilometer. Sovjetrussisk først. Se på den avstanden der litt bakover. Hva må Oddvar gjøre nå? Han kjører inn russeren med en gang. Ja, det tror jeg at det blir taktikken til med Oddvar og Norge nå. At nå er det bare å kjøre hardt ut og få kontakt med russeren eventuelt så fort som mulig. Men
Men det klart at russen også aner den taktikken og kommer også sikkert til å kjøre knallhardt ut. Han ønsker ikke å ha en verdensmester liggen bak seg og lure. Jeg lurer på hva Bulatov tenkte da han plutselig så nordmannen et like foran seg. Ja, han kom så fort innpå, så skjønte han sikkert at Pål Gunnar hadde hatt problemer oppe i disse harde kjøringene. Vi ser, nå er det blitt hele svingen mellom dem. Det ser ut som at Oddvar går bare og brister i hodet, og er antagelig litt fortvilet at det skulle snu så fort på de siste 3-4 kilometer. Jeg ser Magna Lundemo med sin walkie-talkie. Var nettopp borte og klappet Brå på skulderen. Alexander Sabialov er en liten, tett terrier. Det samme er jo selvfølgelig Oddvar. Jeg ser Joa Mito, han har lua på seg i dag også. Ja, det blir mye det her. Og nå må vi ta tidsdifferanser nesten på hver meter for å se om Oddvar greier å ta inn noe på Sabialov. Alexander Sabialov hadde vel ikke ventet at han skulle komme først ut. Russerne har gått seg imponerende sterkt opp. Men gi ikke opp, Pål Gunnar. Vi har ikke tapt denne stafetten. Fort deg fram. Gi et klapp på skulderen til Oddvar Brå. Verdensmesteren vår, kjør i vei, Oddvar. 12. Kjør i vei. Der er du i gang. Få opp farten nå. 12,9 sekunder var differansen, og Pål Gunnar faller i vekslingsområdet. Men det gjør jo ingenting at du faller nå. Jeg ser Oddvar nå. Nå er det tydeligvis at han satser alt på en hard åpning for å fortest mulig komme opp i ryggen på russeren. Skal vi prøve å ta en differanse allerede her hvor vi kan se på toppen? Du hjelper meg, du ser bedre enn meg, Gjermund. Vi ser utover bildet nå at Pål Gunnar er tydeligvis misfornøyd. Han går bare og knytter nevene og forsvinner nå i dette øyeblikk ut av stadion. En kilometer. Sabialov først. Du sa 8 sekunder. Og der er Oddvar. Unnskyld at vi snakker i munnen på hverandre. Der. 2, 3, 4. Og der, 5 sekunder. Han har tatt inn 7, nesten 8 sekunder, Oddvar. Det er fabelaktig det. Det er fabelaktig selv om det er 9 kilometer til mål. Og det må jo bety mye, Gjermund, å ha denne kontakten allerede nå. Det betyr veldig mye, men samtidig må vi også være klare over at den harde forseringen til Oddvar, at det er klart at det koster også for han veldig mye. Det er jo det som er faren, at han nå åpner med et smell. Men jeg tror det er riktig at det er den eneste muligheten han har for å få fortest mulig kontakt. Oddvar har jo trent en del før dette VM. Han har øvd seg. Og at han har kontakt, det bekreftes her. Vi ser om det er blitt noe mindre. Der. Jeg har bare 3 sekunder nå, ja. Vi ser der, inn på broa. Og der inn på broa. Jeg har 2,3 sekunder. Nå tar han inn 10 ned for hver meter som går nesten. 38 minutter og 52 sekunder da, Oddvar. Sett opp farta nå, da. Sett opp farta, Oddvar. Ja, Sabialov, vi har sagt det. Han vant sølv altså på 15 kilometer. Vi ser hvor langt var han da etter Oddvar. Oddvar hadde slutt i den 38-52. Han var omtrent 10 sekunder foran Oddvar Brå på 15 kilometer. Sovjetrussisk først. Se på den avstanden, det er blitt bakover. Hva må Oddvar gjøre nå? Han kjører inn russeren med en gang. Ja, det tror jeg at det blir taktikken til mot Oddvar og Norge nå. At nå er det bare å kjøre hardt ut og få kontakt med russeren eventuelt så fort som mulig. Men det er klart at russeren også aner den taktikken og kommer også sikkert til å kjøre knallhardt ut. Han ønsker ikke å ha en verdensmester liggen bak seg og lure. Jeg lurer på hva Bulatov tenkte da han plutselig så nordmannen et like foran seg. Ja,
Ja, han kom så fort innpå, så skjønte han sikkert at Pål Gunnar hadde hatt problemer oppe i harde kjøringene. Vi ser, nå er det blitt hele svingen mellom dem. Det ser ut som at Oddvar går bare og rister i hodet, og er vel antagelig litt fortvilet at det skulle snu så fort på de siste 3-4 kilometer. Jeg ser Magna Lundemo med sin walkie-talkie. Var nettopp borte og klappet Brå på skulderen. Alexander Sabialov er jo en liten, tett terrier. Det samme er jo selvfølgelig Oddvar. Jeg ser Joa Mito, han har lua på seg i dag også. Ja, det blir mye det her. Og nå må vi ta tidsdifferanse nesten på hver meter for å se om Oddvar greier å ta inn noe på Sabialov. Alexander Sabialov hadde vel ikke ventet at han skulle komme først ut. Russerne har gått seg imponerende sterkt opp. Men gi ikke opp, Pål Gunnar. Vi har ikke tapt denne stafetten. Fort deg fram. Gi et klapp på skulderen til Oddvar Brå. Verdensmesteren vår, kjør i vei, Oddvar. 12. Kjør i vei. Der er du i gang. Få opp farten nå. 12,9 sekunder var differansen, og Pål Gunnar faller i vekslingsområdet. Men det gjør jo ingenting at du faller nå. Jeg ser Oddvar nå. Nå er det tydeligvis at han satser alt på en hard åpning for å fortest mulig komme opp i ryggen på russeren. Skal vi prøve å ta en differanse allerede her hvor vi kan se på toppen? Du hjelper meg, du ser bedre enn meg, Gjermund. Vi ser utenfor bildet nå at Pål Gunnar er tydeligvis misfornøyd. Han går bare og knytter nevene og forsvinner nå i dette øyeblikk ut av stadion. Vi prøver å ta en tid der på russeren, akkurat på toppen av denne kneika, i det vi ser repetisjon av dette dramatiske fallet. Vi ser der russeren. Det var altså 12,9 sekunder. Det var 12,9 sekunder. Det har gått 9, 10, 11, der. Det er 12,4 han har tatt inn et halvt sekund. Vi får glede oss over alt. Men hva med de øvrige som da skal passere her inne? DDR kommer som tredje lag. Og er mest opptatt av forholdet til Sverige, forståelig nok. Svenskene er stadig med bak der. DDR var 1,28 etter 80 kilometer. Avstanden der er økt. Det er ingen fare. Det er mellom Norge og Sovjet det står om når det gjelder gull her. Der 1,44. Og så Finland da opp på fjerdeplass. Finland har også passert Sverige. Og der 1,56 etter var Kirbesnev. Og de var 2,12 etter 6 kilometer for eksempel. Så Kirbesnev har gått et meget sterkt løp. Åke Jønsson heier frem. Der 2,09 var Sverige etter på femteplass. Benny Kolberg fra Arvika er i gang. Det har tatt tid nå bare etter ca. 600 meter. Nå er stillingen 8,3 sekunder mellom Sovjet og Norge. Og den var 12,9. Det betyr at Oddvar Brå det. Hør nå. Det betyr at Oddvar Brå tar inn på Sabialov. Og det er klart at det må også være Oddvars taktikk nå å kjøre hardt ut, som du nevnte i stad, og komme fortest mulig opp i ryggen på russeren. 1 kilometer. Sabialov først. Du sa 8 sekunder. Og der er Oddvar. Unnskyld at vi snakker i munnen på hverandre. Der. 2, 3, 4, og der 5 sekunder. Han har tatt inn 7, nesten 8 sekunder, Oddvar. Det er fabelaktig det. Det er fabelaktig selv om det er 9 kilometer til mål. Og det må jo bety mye, Gjermund, å ha denne kontakten allerede nå. Det betyr veldig mye, men samtidig må vi også være klare over at den harde forseringen til Oddvar, at det er klart at det koster også for han veldig mye. Det er jo det som er faren, at han nå åpner med et smell. Men jeg tror det er riktig at det er den eneste muligheten han har for å få fortest mulig kontakt. Men Oddvar har jo trent en del før dette VM. Han har øvd seg. Og at han har kontakt, det bekreftes her. Vi ser om det har blitt noe mindre. Der. Jeg har bare 3 sekunder nå, ja.
Vi ser der, inn på broa. Og der inn på broa, jeg har 2,3 sekunder. Og tar den inn 10 ned for hver meter som går nesten. Ja, Pål Gunnar. Har vi kontakt med Pål Gunnar Mikkelsplass? Heia Norge! Pål Gunnar, kan du høre meg? Nei vel, men Brå, han har kontakt han. Ja, der det ikke kontaktproblemer. Så ble altså denne stafetten akkurat så dramatisk som vi sa. Det har jo skjedd dramatiske ting i hver eneste VM- og OL-stafett de siste årene. Husk i 1976 da Sovjet mistet skien eller ødela støvlen. Og vi har snakket flere ganger om i 78. 1.44 etter var DDR på tredjeplass. Så kommer Mieto da opp på fjerde. Mieto var 1.56 etter ved veksling og han har ikke tatt inn. Han har tapt. Nøyaktig 2 minutter etter var vi to. Benny Kolberg, som var 2.09 etter, har også tapt. 2.12 noterer vi på Benny Kolberg. Vi på 4 kilometer inne på Frønsvålsåsen, og nå det faktisk Oddvar foran. Oddvar foran for første gang. Skal han nå sette inn dette rykket? Det har altså vært ganske mye stigning nå, opp til 4 kilometer. Begynner å få en luke, Oddvar. Smell til nå, da. Se her. Reneste Hallgeir Brenden, gitt. Ja, nå går det unna der. Hva gjør Savjalov nå? Klarer han å komme tilbake etter denne knekken? Ja, det jo bare sekunder om å gjøre. Så han jo ikke kjørt fullstendig av lasset enda, men gledelig var det å se at Oddvar har tatt initiativet. Ja, det klart at når de ikke klarte å svare på rykket der, så har han problemer. Vi ser hvordan det nå. Nå det altså fra 4 kilometer her, det kraftig utforkjøring ned til 5. Og så det da litt småkupert, og så har vi denne Stygdalen igjen da. Jeg tør å se på en gang jeg når de nedover denne Stygdalen denne gangen. Hjertet mitt kommer ikke til å tåle det. Differansen nå. Ja, den blitt 3,2 sekunder. Vi får ta med oss hver eneste lille tiendel her. Og her vi på 5 kilometer. Side ved side, Oddvar Brå, Alexander Savjalov. Russeren sågar noen centimeter foran. Ja, det klart at det første rykket Oddvar har ikke lykkes 100%, men vi får håpe at den bare kommer tilbake med nye rykk. Ja, det like etter 5 kilometer her, så det da en kneik da. Vi husker like etter at de passerer bomveien og opp i retning av Frognerseteråsen igjen. Har vel omtrent like bra ski disse to? Ja, det ser bra ut for begge to. Det må ut i fiskebiner, men det såpass bratt, så det må nesten klister, skal vi ikke glette av. Og situasjonen halvveis. Halvt sekund kan vi notere. I Savjalovs favør. Hva hvis disse nå to kommer inn likt på stadion? Hvem best å stake? Og vi ser også at Joa Mito i ferd med å gå forbi DDR nå. Og oppe, Finland oppe på tredjeplass på første gang i denne stafetten. Slik skistafett. Da vi begynte i dag så det jo stygt ut både for Finland og for Sovjet. Men jeg minner om at disse to taper da i forhold til Norge og Sovjet. De 2.09 etter nå. De var 1.56 og 1.44 etter ved veksling. Og Benny Kolberg kan lite gjøre. Sverige var 2.09 etter ved veksling. Og ser vi at også den avstanden blitt langt større. Bak der igjen det vel Vesttyskland som skal komme. Vi ser om vi kan se om Vesttyskland har tatt noe inn på Sverige. Jo,
hvis vi får beholde bildet såpass lenge. 2.46 er Sverige etter. Og se her! Her kjøres det! Å, du verden. Seks kilometer. Ja, Oddvar måtte legge seg inn bak. Det er ikke plass til to ved siden av hverandre i disse fiskebeinsmotene. Null komma seks sekunder. Hvordan ser det ut, Gjermund? Det er jo så spennende, så den kan nesten ikke si noe, men vi ser nå at Oddvar faktisk glir opp på siden og forbi. Så her er ingenting som er avgjort. Og nå er det en kraftig kneik opp til 7 kilometer. Skal han sette inn rykket her da? Var det Idar Dahl der? Det tror jeg det var, ja. Det virker som Oddvar slår til igjen. Ja, det er ikke bare Oddvar som blir sekundert, ser vi. Men 4 kilometer er noe langt da. Men denne kraftige kneika da, opp i nærheten av Frognerseteren, i Frognerseteråsen, skal Oddvar sette inn det avgjørende rykket her, eller blir det russeren? Ja, det spørs hvem som har best feste på skiet sine i bakken her. Er det en som har bakglatte ski, så kan en fort tape både 2, 3, 4 sekunder, og det kan være nok. Hvem kommer først her? Mieto. Hvem kommer det antagelig ved til spor? Side om side. Mieto er vel i ferd med å kjøre av Frank Skrøder, kan jeg tenke meg. I deres kjøringen der det går så fort, så er det ingen fordel at de ligger etter hverandre. For har en et lite uheld, så er det fort gjort at andre kjører inn. Mieto først. Publikum i Nordmarka venter på deg, Joa. Du kommer først. Jeg har håndhils på Joa Mito et par ganger, og det er omtrent som å stikke hånda inn i en masovn. Har vunnet 7 ganger her i Holmenkollen. Og det var som en svensk radioreporter sa her om dagen, vår kollega Åke Strømmer. Vi sier i Sverige, det er 2 som ikke er født i Sverige, som får lov til å bli verdensmestre på ski. Det er Johan Mieto, og det er Oddvar Brå. 2.07 og 2.08 etter Norge og Sovjet var disse to. Oddvar er først. 7 kilometer. Han har heller ikke her greid å kjøre Savjarl over lasset. Der og der. 0,4 sekunder. Eller 0,9, det spiller jo ingen rolle, de kan jo ikke gå tettere. Så får vi håpe at det ikke skjer noe rart mellom disse to. Uansett hvem som vinner, bare det blir den beste. Vi har hatt mange jevne stafetter, men dette er vel toppen. Og nå er det like før Savjarlov og Oddvar Brå kommer til Stygdalen, der hvor Mikkelsplass falt. Ja, vi får håpe at begge to kommer gjennom den harde kjøringen uten noe uheld. Og dette mens Benny Kolberg fra Arvika sliter og sliter. Ja, det blir en femteplass på svenskene, som vel er svært skuffet over det. Vi hadde vel egentlig ventet Sverige lenger frem i stafetten. Men da har altså svenskene ikke klaffet. De har ikke slått til i rett tid, altså. En del sykdom i leiren, og ikke den store stemningen. Bråk på trenersiden, det gjelder kvinnelangrenn. I det hele tatt, det er ikke så rosenrødt i den svenske leiren. Og det er Vest-Tyskland ved Josef Schneider. Og her er vi i ferd. Her var det Mikkelsplass falt. Liten avstand, men russeren velger vel å ligge litt etter i fall Oddvar skulle falle. I fall? Ja. Oi, oi. Følg med her. Forsiktig. Og så går russeren opp på siden. Det ser ut som at russeren har litt bedre glid enn Brå. Sovjet er så vidt foran. Oddvar velger da å legge seg bak igjen i sporet. Ja, 0,5 sekunder var det bare. Nå er de verste utforkjøringene over.
du ikke falle ned der, Hjermund. Må du sitte rolig? Nei, men det så spennende, så her forsvinner de under krakkene, så vet de hvorfor. Skal nesten ha hatt krakker med sikkerhetsseile. Sett på headsetet, Hjermund, så du ikke faller ned. Vi redd for deg, gutten min. Jeg skal tippe den her, så det så trygg at både russeren og Oddvar kommer likt inn på stadion, og det vil bli de siste 100 meter som vil bli avgjørende. Hvem som har mest å stake seg fortest mulig inn her. Det vel mye som tyder på at det kan bli som kombinert innspurten i går, ja. Og hvis det en fotofinish, så det altså støvlene som teller, det ikke det? Ja, det støvlene som teller. De har da et spesielt kamera akkurat ved mål. Det da blir faktisk målfoto. Og der har jo Oddvar en fordel, for han bruker 43 støvler, og russeren bare 42. Nærmer seg altså 9 kilometer. Om et øyeblikk så kommer de inn på 9 kilometer på denne broa. Og hør på jubelen. Og om et øyeblikk så det helt unødvendig for spiker Kristen Kvelle å oppfordre publikum til å juble. Det stemning inne på arenan som på de store, store hopprennene på selveste Holmenkolldagen. Og dette kan vi oppleve en torsdag midt i arbeidstiden, hvis noen arbeider i Norge. Nå. Torsdag er juleuka, prøver vi å si. Men dette sannelig fest for alle pengene. Ja, vi ser at denne bronsekampen, den også like spennende som guldkampen. Det veldig overraskende, synes jeg, at Frank Skrøder fra DDR har greid å holde følge nå med Joam Ito. Men avstanden fremover, den holder seg. Den var 2-12, så vi. Og nå skal vi se dem på gratisheven. Russeren en halv meter, eller halvannen meter, foran Oddvar Brå. Der og der. 0,7 sekunder var det. Den største halvmeteren jeg har sett. Ja, du vet, norske luker større enn andre luker, og det gjelder halvmeter også. Kolberg og Sverige. .252 var Benny Kolberg etter. På femteplass. Ja, dere hørte det. Det ikke bare vi som synes det spennende. Vi hadde vel også kvinnestafetten her i 1966, da Berit Mørdre og Toyni Rønnlund, Toyni Gustavsson, kjempet på denne måten inne på stadion. Men da var det vel sølvmedaljen det gjaldt? Ja, for da var Sovjet for lengst gått i mål, men det ble jo en rivende kant om sølv. Det jo et av de store øyeblikkene vi husker, i tillegg til seirene dine fra 66. Ja, nå det snart bare noen 100 meter igjen til mål. Nå kommer de inn på selve skistadion. Her. Og nå må det skje ting. Nå må det skje ting. Vi kan se dem, og dere kan se dem. Se på Oddvar. Se på Oddvar. Nå kommer Oddvar. Oi. Der kommer han. Nå må han ikke slippe at han tar av russeren. Kan det være protest? Kan det være protest? Brå mister brakk staven. Brå brakk staven også. Nei, men la han få en annen stav da. La han få en stav. Hvilken dramatikk inne på området her. Og russeren kommer igjen. Oi, du verden. Mer går det ikke an å få ut av en skistafett. Så synd, han var jo i ferd med å ta knekken på russeren, men han stadig foran. Og han innersporet nå i denne svingen oppe her på toppen. Om ett minutt, om snabbe ett minutt, så får vi vite hvem som verdensmester i stafett. Det Norge, sier Hjermund. Det det mest spennende. Dette det mest spennende jeg har opplevd i mitt liv, altså. Men Hjermund tror at russerne kan protestere på den passeringen. Nei, jeg tror ikke, for det var tydeligvis at russerne var veldig bred med stavene sine der. Han Oddvar gikk jo i sporet ved siden av. Det får vi komme tilbake til, for nå klarer du det. Olav Høyås, sjefen for teknisk komité langrenn. Det store, store Kollenbrølet, som under de største hoppdager vi har hatt. Oddvar Brå tar teten. Brakk en stav, kom tilbake, fikk heldigvis en ny. Takk til den mannen.
Han tror jeg skal få 10 kroner av meg. Og dette kan da ikke Oddvar tape. Kan han det? Nei, det kan du ikke tape, Oddvar. Du kan ikke tape det nå. Ja, ikke si det da, for nå går russeren ut. Ja! Russeren går ut. Det blir fotofinish igjen. Ja, helt på valgsekk. Var russeren foran? Klarte han det. Oi, oi, oi. Jeg tror sannlig russeren var akkurat den millimeteren foran, jeg. En halv millimeter i hvert fall. Jeg tror så vidt var forskjellig. Men la oss ikke si det, la oss ikke si det da. Det står på tavlen. Sovjet står det øverst på tavlen. Men det gikk da, de får samme tid selvfølgelig. Men ingen i verden vet akkurat nå hvem som har vunnet. Og her kommer da Mieto. Russerne jubler, kaster Savjalov i luften. Pål Gunnar Mikkelsplass går bort og gratulerer russerne. Mens vi ser altså kampen om bronsemedaljene. Johan Mieto inne på arenaen. Og du verden. Skal vi få den samme innspurten her om bronsemedaljen da? Ja, vet vi nå helt sikkert at Sovjet har vunnet. Det så sånn ut. Og det ser sånn ut på det norske laget. Det står på tavlen at vi har samme tid, men da opplever vi vel trolig det samme som i går. 1.56.27,6, og det kamera som er inne i målområdet skal da avspilles for juryen, mens Mieto, Finland, kjemper med DDR om bronsemedaljen. Se på den unge østtyskeren. Han har ikke respekt for rutinerte Johan Mieto. Men Sovjet og Norge har samme tid. Vi venter på fotofinish, eller foto, målfoto. Men mye tyder på at Sovjet har vunnet. Jarle Øysæter løper utenfor boksen her og sier at det er umulig å avgjøre. Det er ikke avgjort at Sovjet har vunnet ennå. Og se på denne innspurten da, vi glemmer nesten den. Se på Frank Skrøder, han gir seg ikke. Det blir en ny fotofinish. Og hvem først? Jeg tror Johan Mieto greide å kaste det lange benet sitt en halv millimeter foran. Han ligger rett ut den svære finnen og greier ikke å komme på bena. Se! Hvor er Alfred Hitchcock? Her må vi spise nervetabletter fort vekk. Finnen og østtyskeren titter opp mot tavlen. Juryen møtes, sier Jarle Høysæter her. Og det tror jeg sannelig de må gjøre for å avgjøre bronsemedaljen nå, ja. Det er ikke avgjort om Norge eller Sovjetunionen har vunnet skihistoriens mest dramatiske stafett uten sammenligning i det hele tatt. Og ikke bare om gullmedaljen, men om bronsemedaljen også. Det er likt der også, står det på tavlen. Lik tid. Fantastisk. Sverige går i mål som femte lag. I ensom majestet, vi ser finishen på nytt. Se her, han hadde en liten feil, Oddvar, akkurat der. Og se på han her. Dette kameraet er altså litt skrått på selve mållinjen. Ser det ut som Oddvar? Det var Oddvar først, men så er det de siste 2-3 meter at russen kommer. Oddvar er her. Og se her, se her. Oddvar, det er ikke avgjort hvem som har vunnet. Du er klar over hele situasjonen. Ja. Noe tilsvarende har du selvfølgelig aldri vært med på. Hvordan oppfattet du de siste metrene inn? Hva skjedde først opp i svingen der? Fortell oss det nå. Nei, jeg prøvde jo å røkke opp i Savjalov da. Da prøvde jeg han å stenge med. Men da måtte jeg bare bruke min rett da. Og dermed så ble det slåsing der. Dermed gikk staven min. Du er ikke i tvil om at du brukte din rett. Vi ser situasjonen her nå. Ja, ingen tvil om, men tabben var jo at det sto ikke noen folk med stav der. Ellers har vi vunnet det her lett. Du hadde vunnet det lett da, mener du? Ja, jeg har jo fått 50 meter, ja. Det kunne jeg aldri tatt inn. Men så kom en løpende med den staven, og de sekundene virket veldig lange, naturligvis. Ja, det gjorde de. Vel, vi får bare vente. Oddvar, har du gjerne noe å spørre Oddvar om, så har du sjansen.
Nej, jag har inte någon sån umiddelbart att spørre om, men du sa att du hade haft klart här fint hvis du inte hade haft stavbrekk. Ja, vi skjønner at Oddvar en opptatt mann i øyeblikket, men vi hørte jo hans egen versjon av denne situasjonen mens vi så det i repetisjon, og det var jo klart for alle at han hadde vunnet ganske lett hvis ikke dette uhell hadde skjedd. Det var jo synd at det tok såpass lang tid før han fikk en ny stav, men jeg synes allikevel at det gikk ganske raskt igjen. Og vi gjentar at det ikke avgjort. Det var det første gang i historien at et skimesterskap avgjort, og ingen vet hvem som har tatt gull, sølv og bronsje. Nei, og vær så snill, ikke vær sinte på oss da, for det ingen andre i hele verden som vet hvem som har blitt verdensmester, og jeg tror ingen vet hvem som har vunnet bronse heller. Og oppi det hele juryformann Paavo Petøje fra Finland. I juryen sitter kanadieren Bjørger Pettersen, det vil si han fra Sarpsborg, av alle ting i verden. Det jo du og det. Ja, visst, men det ikke juryen. Ol Merrill fra USA. Og se på innspurten her igjen. Det altså om bronsemedaljen det gjelder her. Og det spørs om ikke store Joam Ito ser på høyre ben hans. Altså til venstre foss. Jeg tror det det han slang frem over målstreken. Men unge Frank Skrøder, han gir seg ikke. Der, og så kaster han det høyre benet. Ja, hvis det støvlen det gjelder, så tror jeg faktisk at Joam Ito vant. Da skal han slå til støvlen, så da spørs det om det støvlen eller kroppen som teller. Jeg ikke sikker. Jeg synes jeg leste et sted at det støvlen som teller. Og Schweiz går over mål. Sovjet, Norge, Finland, DDR. Der står det altså skråstreker foreløpig. Og i tillegg til de jeg nevnte i denne juryen sitter Erik Eriksen, rennlederen, og Leif Vigernes. Det skal møte til. Det skal et møte til for å avgjøre hvem som blitt verdensmester i stafett. Og det møtet, når begynner det? Nå spør jeg meg selv, men vi vet ikke svaret. Men det spørs vel om vi i vår sending kan greie å få svar på dette her. Det skal avgjøres to ting, nemlig hvem som vant gull av Sovjet og Norge, og hvem som vant bronse av Finland og DDR. Så her vil det bli hektisk møtevirksomhet. Juryen skal kjøre videoopptak av denne fotofinishen. Og det nesten ikke mulig å si noe mer om dette her. Bortsett fra at det det mest dramatiske øyeblikk i Holmenkollens historie. Se på kamera her, og rennlederen Erik Eriksen. Ja, altså dette kamera, opptakene fra dette kamera, som står helt vinkelrett på mållinjen, som skal avgjøre og som skal vises for juryen. Jeg har ikke helse til dette her. Så forteller også VM-spikeren til publikum hvem som sitter i denne juryen, de som nå nøkkelpersonene. Det altså nøyaktig lik tid. Norge og Sovjet har 1.56.27.6, og DDR og Finland har begge 1.58.49.4. Og uanfektet av hele oppstyret så Frankrikes mann stadig ute i sporet. Her ser vi etappetidene da på, eller vi ser det ikke, men vi kan se det, etappetidene på siste etappe, som viser at Brå, jo, han vekslet jo et godt stykke bak russeren, gikk han inn som vi husker, og så gikk de likt inn mot mål. Men Brå gjorde jo i alle fall et kjempeløp. Ja, det ingen tvil, men han satser jo alt han hadde egentlig fra starten og fikk kontakt med russeren på et tidlig tidspunkt, og siden var det egentlig vært rent slagsmål mellom dem imellom helt inntil målstreken. Det altså lag nummer 9 i Frankrike, Dominic Locatelli, som gir franskmennene 11. plass i denne stafetten. Sverige ble nummer 5, Vesttyskland nummer 6, Italia nummer 7, USA nummer 8, Schweiz nummer 9, Østerrike nummer 10, og her Frankrike nummer 11 av til sammen 17 lag.
9 minutter og 36 sekunder etter Norge-Sovjet. Og rennleder Erik Eriksen en ettertraktet mann inne på arenan her nå. Står ned mot pressefotografene med sin store ulveskinnspels og diskuterer med blant andre TKL-formann og Magnar Lundemo. Ja, det var ikke de vi så nettopp. Bjørn Gulbrandsen fra Norges Skiforbund blander seg også inn I diskusjonen, men den gullmedaljen avgjøres altså I et jurymøte. Ja, det virker ikke som noen har lyst til å forlate området her. En del går, ser vi. Og det spørs vel om vi kan få brakt avgjørelsen ut I denne sendingen vår. Men vi får nesten sende ut et signal med viktig melding, lytt på radio, måtte jeg på å si, eller se på TV. Her ser vi innspurten igjen. Og det umulig å avgjøre fra disse bildene. Fra dette kamera som altså står litt skrått på målstreken. Vi ser at Oddvar klart foran akkurat her. Så ikke Oddvar helt heldig med stavtakene sine, synes jeg. Og så kommer litt langt bakpå. Glir ut med den energien. Og der ser vi høyre foten til Oddvar. Og vi ser venstre foten til Savjarlov. Var russeren en millimeter foran? Var han en millimeter foran Gjermund? Ja, for meg så virker det slik når vi ser det her nå I sakte kjøring. At det venstre foten til russeren litt lenger frem enn høyre til Oddvar. Jeg får en informasjon om at jurymøtet vil begynne umiddelbart, men man vil ikke før om cirka en time bekjentgjøre resultatet. Så da får vi se hva vi skal gjøre med den saken. Det vel ønskelig at vi skal fortsette her inntil videre. Og vi ser Joa Mieto, som vi nettopp så inn I målområdet da, som hadde en like drabelig kamp mot Frank Skrøder. Omtrent dobbelt så svær Joa Mieto som Østhuskarn. Men det gjelder ikke. Og her synes jeg faktisk at høyrebenet til Joa noen millimeter foran. Se her, der. Ja, her vil jeg si at han foran. Hvis det støvlen som gjelder. La oss ikke fastslå det 100%. Det nesten merkelig at VM på stafett skal avgjøres med høyre eller venstre fot. Ja. Både når det gjelder gull, sølv og bronsje. Ja, det faktisk, som jeg sa tidligere I sendingen, det støvelstørrelsen, eller fotstørrelsen, som avgjør her, altså. Vi kalte I farten den energiske østtyskeren for Frank Skrøder. Det kanskje dumt når han heter Ove Wurz. Det en liten sak. Vi gjør oss klar til å avslutte denne sendingen, så får vi se hvordan NRK Fjernsyn velger å bringe resultatet ut. Det vil foreligge om en times tid. Se på dette nok en gang da. Her altså Oddvar klart foran. Han stadig foran, men så han litt uheldig med stavtakene sine, og så glir den venstre skien ut. Der! Ja. Det vel ikke mer å si. Det vel ikke mer å si om den saken. Og det må da være første gang I Holmenkollens historie at tusenvis av mennesker I tåke over Besserwisserne bare blir stående. Jeg tror det blir stående sjokkskade. Ja, de blir her til søndag, disse nå. Det hopprenn allerede I morgen også, så det litt av hvert å vente på. Så det 20 kilometer I morgen. Det 5 mil på lørdag selvfølgelig, og vi håper jo på den store avslutningen I selve bakken søndag middag. Ja vel, da må vi slutte da, uten å fortelle om Sovjetunionen eller Norge blitt verdensmester. Vi takker for oss med denne usannsynlig dramatiske innspurt, og så får vi høre tilbake hvordan vi skal meddele resultatet.